Det første jeg gjør er å gå inn i Garmin-appen min på telefonen. Så velger jeg klokken oppe i høyre hjørne. Går så videre inn på Garmin Pay. Fotballvarer må legge til kort i toppen i høyre hjørne. Velger Visa, som har vært kort i Sparebanken Søre. Fotballvarer at jeg må legge inn kortdetaljene. Ta fram mitt bankkort i Sparebanken Søre. Og legger inn detaljene. Går så videre. Legger inn postnummer. Og sende inn. Få opp vilkår og betingelser som jeg godtar. Håper jeg skal bekrefte min identitet. Jeg kontrollsjekker at jeg har mitt kort og velger å sende SMS. Jeg får så en SMS-kode på telefonen min. Dra ned fra høyre fra toppen for å se nøyaktig hva tallene er. Og legger dem inn i appen. Sånn, da er kortet mitt aktivert. Hvis jeg nå går inn på min klokke, holder inn knappen, velger kort, taster min hode, så ligger kortet klar for bruk i appen og på klokka.